Rådyr er et vanlig syn tett på oss mennesker. Bakom husveggen her på Vinstra har jeg fått et spesielt forhold til ei rågeit. Det er ei gammel dame, og hun vet godt hvem jeg er. At jeg kan gå i skogen her uten å skremme dyra, gjør at jeg får sett ting jeg ellers bare kunne drømt om. Nå skal vi følge rågeita ett år. Jeg vil vise et dyr som virkelig har tilpasset seg livet blant oss folk.